så nå kjører jeg elbil, og den, når den er koblet til nettet, så bruker den sitt vanlige varmeapparat og varmer hele bilen og skikkelig. Og, den, og da er jo sånne problemer løst da. Er det tørket opp? Det er sånn. Men det går nok bra, Jan. Du har vel vært borti større problemer enn det. Hyggelig at det er noen som kaller på Fusion. Vi har jo tross alt to av disse repeaterne, så det er jo hyggelig at det brukes. Så sånn er noe det. Nå kan jeg sette over til deg der, og så får jeg en finale, og så håper jeg vi snakkes igjen. 6 OK, eller har 7 selskap på båten over. Ja, kjempefint der. Ja, jeg er 20,5 stod det siste passet der, sånn, så da måtte jeg at det stemmer ganske bra. Kommer litt nærmere hit. Jeg har akkurat kommet hjem i gården, så det passer veldig fint her, så skal jeg gå ut og skrubbe litt lister her, så skal jeg tenke meg at det blir bra. Bilen var så mørket, så det var helt ille. Kjører mye på sånn saltlak og sånt, og da, da var den helt grås, og da var det, jeg hadde ikke tro egentlig at den vasken skulle ta alt sammen heller, men jeg gjorde den børstevasken det også. Altså, jeg håper ikke han har ripet av, men det klarer vi ikke å se før det blir dagsvis der. Så jeg skjuter igjen, og tusen takk for at du svarte der sånn. Det er alltid artig å få svar på repeaterne der sånn. Så jeg ønsker deg en fin helg der. Slutt vel av 6 OK, men jeg kan skjønne at du har lyttet på en semer.